President, så er det en glede av å stille spørsmål til helse- og omsorgsministeren, opprinnelig fra representanten Trettebergstuen. Regjeringen Solberg har i sin regjeringsplattform sagt at velferdstjenester ikke skiller seg fra andre varer og tjenester, og at det er et mål å bringe inn private aktører for å få til ønsket konkurranse. Både nordiske og internasjonale forskere har pekt på at den kunnskapen vi har så langt tyder på at offentlige og ideelle aktører skårer bedre på alle kvalitetsparameter innen eldreomsorgen enn private kommersielle drivere gjør. Hvorfor lytter ikke regjeringen til hva forskningen viser oss? Statsråd Høie. President, som jeg har svart på et tidligere spørsmål, så går ikke denne regjeringen inn for å privatisere lovregulerte kommunale tjenester. Men derimot opptatt av å sikre innbyggerne gode velferdstjenester, blant annet legge til rette for at brukerne får større valgfrihet og dermed øke innflytelse over eget liv. Mer brukervelg vil gi brukerne mer innflytelse over egen hverdag, og det vil kunne stimulere til økt bevissthet om kvalitet i tjenestene som kommunen har ansvaret for. Kommunen er opptatt av å gi best mulig tjenester til innbyggerne, og de har lang tradisjon for å utvikle velferdstjenester i samarbeid både med ideelle og private aktører. Det kan skape mer innovasjon, større valgfrihet og et mer variert tilbud. Jeg kjenner ikke til mange norske eller nordiske studier som undersøker kvalitetsforskjeller mellom offentlige og private tjenesteytere, og det undersøkelsen vi kjenner til er på ingen måte entydige. Fafo-rapport 2013-24, konsekvenser av konkurranseutsetning, sier følgende, citat, private kommersielle tilbud vinner ofte anbud på grunn av hva som loves i tilbud om kvalitet. På bakgrunn av forskning som er gjennomført både i Norge, Sverige og Danmark, er det imidlertid ikke grunnlag for å konkludere med at det er forskjell i kvalitet mellom private og kommersielle og kommunale tjenester. Det er med andre ord behov for økt kunnskap. Regjeringen ønsker å legge til rette for økt forskning på, i og med og om de kommunale helse- og omsorgstjenestene, og at forskningen i større grad rettes mot prioriterte behov. Regjeringens handlingsplan for oppfølging av helse- og omsorg 21-strategien samt Norges forskningsråds tre store 10-årige programmer, god behandling, bedre helse og helsevel, er viktige for å styrke forskning rettet mot de kommunale tjenestene. Innsatsen for å styrke forskning rettet mot de kommunale helse- og omsorgstjenestene må ses i sammenheng med regjeringens andre tiltak for å styrke rekruttering, kompetanse og fagutvikling. Gjennom økte bevilgninger, klar prioritering og nye løsninger vil regjeringen bidra til gode kommunale helse- og omsorgstjenester. I stortingsmeldingen om primærhelsetjenesten la vi fram en rekke tiltak for å sikre kompetansen og kvaliteten i helse- og omsorgssektoren, som for eksempel Kompetanseløft 2020, innføring av et kompetansekrav i helse- og omsorgstjenesteloven, utvikling av kvalitetsindikatorer for helse- og omsorgstjenestene i kommunene og et kommunalt pasient- og brukerregister. Utover de tiltakene som er beskrevet i stortingsmeldingen, har Kommunal- og moderniseringsdepartementet utarbeidet veilederen brukervalg i kommunale tjenesteytning til bruk for kommuner som vurderer å innføre brukervalg. I veilederen pekes det både på positive effekter og utfordringer ved å etablere brukervalg, og gis konkrete råd for vurderinger som kommunen må gjøre i forkant av et sånt arbeid. Representanten Otterstad til tilleggsspørsmål. President, det er viktig, som statsråden sier, at vi skal være opptatt av økt kvalitet. Og derfor var det jo også forunderlig at man senest i går i denne sal stemte ned forslag fra Arbeiderpartiet om økt kompetanse i primærhelsetjenesten, og forslag som ville ha ført til mer forskning i den kommunale helsetjenesten. Og det viser jo bare at Høyre og Fremskrittspartiets representanter lytter til forskning som passer i deres ideologiske overbevisning. Det så du i saken om reservasjonsretten, om arbeidsmiljøloven, med den største streiken vi har hatt i Norge på veldig mange år. Og mener helse- og omsorgsministeren at det er for mye penger til helse og omsorg i kommunene, i og med at den ideologisk er så for kommersielle private aktører som ønsker å ta store utbytter til sine eiere? Statsråd Høie. President, punkt 1. Denne regjeringen har igangsatt en rekke tiltak for å få mer kunnskap om kvaliteten i de kommunale helsetjenester. Et behov som har vært etterlyst i 10 år, uten at forrige regjering løftet en finger for å gjøre noe med det. Nå innføres det et kommunalt kvalitetsregister for disse tjenestene. Vi har reversert
den rødgrønne regjeringens fjerning av kompetansekrav i den kommunale helse- og omsorgstjenesteloven. En er nødt til å være sosialdemokrat for å tro på at profesjonsnøytralitet bidrar til mer kompetanse i kommunene. Nei, profesjonene bidrar til kompetanse i de kommunale helse- og omsorgstjenestene. Derfor vil loven igjen stille krav om kompetanse i disse tjenestene. Om tjenestene utføres av kommunale eller private aktører, har det nå ikke gitt oss et entydig svar på om det er det som bidrar til bedre kvalitet. Jeg har mer tro på at det som er avgjørende for kvalitet er kompetanse, ledelse og organisasjon, men valgfrihet for brukerne er en kvalitet i seg selv. Tilleggsspørsmål til representanten Otterstad. President, den største utfordringen innenfor helsevesenet de neste årene er jo mangelen på kompetanse og mangelen på nok arbeidskraft. Og når du vet at 80% av lønnsutgiftene til et sykehjem går til lønn og pensjon, så er det jo åpenbart hvor man starter å kutte i private kommersielle aktører. Det er jo derfor Arbeiderpartiet ønsker å ha private ideelle, vi ønsker å ha kommunale, som er opptatt av kvalitet, som er opptatt av kompetanse, og som er opptatt av å sette den eldre først, der man ikke, slik man ser i våre kjære naboland som Sverige, har fått en samling med 4-5 store kommersielle aktører som tar utbytte i 100-millionersklassen hvert eneste år, som går til eldreomsorg. Og da blir det jo betimelig å stille spørsmål igjen, siden helseministeren ønsker å ha flere kommersielle, og ikke tale opp de ideelle, og man mener at det er for mye penger i helse- og omsorgssektoren, siden han synes det er helt greit at man skummer fløten av eldreomsorgen og tar store utbytter, i stedet for at det går til våre eldre. Statsråd Høie. President, spørsmålet for representanten avslører hvorfor Arbeiderpartiet har gått seg vill i å finne løsninger på hvordan man skal bedre kvaliteten i eldreomsorgen. Fordi Arbeiderpartiet har gått seg vill i en ideologisk retning, der en tror at den største utfordringen knyttet til kvalitet i den norske eldreomsorgen handler om forskjell mellom offentlige og private aktører. Nei, president. Den store utfordringen i norsk eldreomsorg handler om variasjonen i kvalitet mellom de ulike kommunale aktørene. Og jeg har absolutt ikke den tro på at svaret på det er å gjøre de kommunale aktørene private. Svaret på det er å stille krav til kompetanse og kvalitet i hele eldreomsorgen, uavhengig av om utførelse av private eller offentlige. Og det er nettopp det vi nå jobber med. Vi øremerker 1,2 milliarder kroner hvert år til kompetansehevingstiltak i kommunene. Vi innfører kompetansekrav i lov, og vi etablerer et trygghetsstandard for sykehjem, nettopp for å gjøre lederne lokalt i stand til å gi tjenester av god kvalitet.